som har faktisk den. Det er svindler som kutter som man importerte fra Thailand. Jo, jo, jo. Jeg lager tofu. Forsvunnet å lukke litt. Vi rekker å spise på oss. Ja, vi har en veldig frykt til matpakke. Ja, det er det. Det er en sånn scene med en hund. En sånn varg som kommer inn mot reinene. Som er dataanimert. Og den er så flau. Ja. Det ser ut som Terminator. Ikke at vi burde hoppe ut på. Ja. We're so nice, just sitting in the middle of this field. I don't know if I... Okay. You can sit here. Jeg vet det, men... Nei. Mange slags ganger.